Hva er det, lillebror? Eske sier vi må bli. Gjør den? Jeg hørte ikke at den sa noe. Eske sier, det er viktig at dere blir, og ikke trosser det jeg sier. Greit! Hvis Eske sier at vi skal bli, så er det med god grunn. Ja, jeg stoler ubetinget på Eske. Isbjørn henter brensel. Alene. Hvor ble det av lillebror? Lillebror vet hvordan han skal forsvinne uten spor. Hei! Lillebror! Huti spiser gulrot. Ikke fuglefolk. Flink, Huti. Sitt. Rull rundt. Vær enorm. Spill på leirgjøk. Gjør isbjørns regnskap. Isbjørn vil aldri at dette slutter. Huti ikke klar. Fingeren trenger mer tid. Stol på isbjørn. Isbjørn går og henter flere gulrøtter. Jeg kan nesten føle dekningen. Men kommer dere ut av egg, eller er det helt motsatt? Faktisk er det mye mer komplisert og ekkelt. For først så... Hei, lillebror! Hvor har du vært? Hvorfor plukker du så mange gulrøtter? Hvorfor er du ikke sammen med oss? Er det på grunn av flassen min? Hater du stemmen min? Eller er det fordi jeg stiller for mange spørsmål på rad? Hva er det som skjer? Eske sier, trenger ikke stille isbjørn spørsmål. Blunke, blunke. Jeg hørte ikke den si noen ting. Lillebror, du må fortelle oss hva som skjer. Snakk til oss. Du oppfører deg så rart. Dere vil ikke forstå. Isbjørn ut.